Your bow! Rikke! Your bow! Hey, blue! Blue! Oh. Ja, jeg visste det er blue! Oh. Du der er dame i kjappen der, og han ja. Det er bra! Bra, your bow! Ja, det smaker drikken din! Og så smaker jeg blue! Det er ikke det bra! Your bow! Hva er det, blue? Stups deg, løp! Blue! Løp!